Halla! Og hjertelig velkommen til Blond! Slapp av, bry! Velkommen til Mujafans bry. Da må du belte hva før du blir ut av bilen. Er du klar? Ja, ja. Uten at jeg skal se Ronaldo i morgen, eller? Skal du se Ronaldo? Åh, jeg tror jeg kjøttet herfra før plutselig reiser meg, altså. Skal jeg tilbake dit? Ja, du slipper meg faen ikke av! Her altså skal jeg gå! Det er sjukt å gjøre, ass. Jeg klippet håret mitt selv for 2 dager siden. Håndleggen min var her nede, ikke sant? Så bare tok jeg en saks, og der er vi tilbake til kontoret. Hjertelig velkommen til Atletico United Vlog. Sjekk alt Geir her, liksom. Det er en ny facecammen mitt, boys. Dette er en ny facecammen. Der skulle jeg være sånn flip-up-screen, så det er ikke du der. Hello! Yo! Everything's manual here. Everything's manual here. Wow! Hvor mye koster den gang klatten her? 200 000. Åh, ikke mer, nei. Husk å legge det lag der, venner. 200 000. What the fuck? Nå er vi på sånn der VIP-område. Det er bare VIP-folk her. Snart kommer Ronaldo som ikke er med. Ronaldo er ikke med i troppen engang. Nei. Slapp av nå, og så går du ut igjen. Nå har du en eliteseriespiller her. Lett å si nert, mann. Hvor da? Tromsø. Skal du flytte til Tromsø? Jeg skal flytte til Tromsø. Hilsen på Elias Boys, nye Tromsø-spissen. Nå er det meg og jævlig mange United-supportere. Jo, jeg har lyst til å møte Eriksen, ass. Snakker litt dansk med Eriksen, jeg kan jo faktisk dansk. Faen, Fannebik var høyere enn jeg trodde, ass. Ok, nå skal jeg ta selfie med alle United-spillerne. Just look in the lens. En smile. Thank you. You left them out. Sure, da. Fannebik, come here. Let's take a photo. Hey. How tall are you? Not so tall, no. 180? Yeah, 83. Yeah, perfect. Well, I'm 180 then. Faen gutta, jeg kjører, ass. Må se Eriksen. Jeg ser Eriksen her nå. Hola. Chiller jeg bare litt med Maguire da? Kødder ikke? Hæ? Ferdig da. Aha, faen meg bøs fyr, ass. Skikkelig bøs fyr. Kristian, kan du ta en bilde? Ja. Tusen takk. Lille kamera. Ja, lille kamera. Tid ikke med signering. Fy faen. Alex, kan du take a picture? Ja. Look at the lens and smile. Ny dag på kontoret, bare en helt vanlig dag på United-spillerne. Det er ikke hver ende. David, kan vi take a picture? Yes. Look at the lens and smile. Jeg skal snakke spansk. Jeg har dritgod spansk. Hola, ¿qué tal, David? Fred, una foto, por favor. Claro. Gracias. Det var jævla fett da, å dra på spansk. Det var jævla gøy. I'm a huge Shakhtar Donetsk-fan. Shakhtar Donetsk-fan? Shakhtar Donetsk-fan? Det er skikkelig så sykt. Hadde vært ærlig med å komme kaffe også da, han søker livet. Hæ? Går det bra? Om det går bra! Helt vanlig dag på kontoret, som jeg sier. Helt vanlig dag på kontoret. Pensjonist, ærlig. Jeg har sett på deg fra dagen, ass, faktisk. Gi meg en klem, da. Det er jo avført takk for det. Dette er jo helt nydelig. Nå skal jeg få skyss ned til Atletico-hotellet også. Hilse litt på Jao. Det er mamma du spiller på Atletico, er kul da? Ja, jeg synes det som gjør det. Ja, Lorenta, da. Da kan jeg få bruk for spansken min litt da. Hola, nei. Er det god spansk? Ja, å, jeg er skikkelig god. Dennis, kan vi ta et bilde på spansk for det igjen? Hva var det slags bilde igjen? Una foto? Una foto, por favor. Wow, føler meg spesiell nå, gjør det. Nei, fader, kjent folk også jo. Emil Sørengen, mine venner. OG, 4 år. 4 år. 4 gode år. Ja, det er det. Så, hva kjøpte han i skjortet deres? Å, fy faen. Ja, jeg kjøpte den og har brukt den 2 ganger, og nå er den rike allerede. Faen for noe rør. Ja, jeg gjør faktisk det. Skal du gått inn på begge to? Holde med skinkeost, Johan. Holde med skinkeost, Adres. Ete litt, opp Ullevål, fanzone, chilleren, ferdig. Came from Sporting like Cristiano. He's our fucking Portuguese magnifico. Ødes flytter nå til Oslo om en uke, det setter jeg pris på. Så det blir mye Ødes på kanalen fremover. En annen veldig viktig ting, som jeg på en måte, jeg vil ikke plugge det, men sånn, hvis du vil sende meg en personlig melding som du ikke vil si til kompiser, familie eller noe som helst, send det til meg, for jeg setter jævlig pris på det. Det er mange ting jeg, når jeg var 15, 16, 17, 18 år, til meg eldre, som jeg ikke ville si til de nærmeste, for jeg synes det var vanskelig å snakke om. Send en melding til meg, og mental helse det vektlegger jeg ekstremt høyt, så husk det, send alltid melding til meg, for det gjør Ødes. Det gjør. Et jævla problem akkurat nå da, boys. Jeg har jo tatt nye tatoveringer, altså se så mye tatoveringer jeg har fått til stedet, ja. Det er helt sjukt liksom. Jeg har gått helt berserk, og den her er jo akkurat fersk. Den er fersk, og den her er fersk. Og det er mye sol i dag. Jeg kunne ikke gått med hettegenser. Nei, jeg må rappe Apex også, oppi det her. Det er jo der på en måte supporterne er da. Dra han opp der, brytteren. Ha han opp. Det er på kamp. Sånn ja, spår fra skjøyene. Spår fra skjøyene. Den skal jeg like med en gang. Det skal du også. Det er veldig viktig. Det skal du også. Abonner på den karen her. Ja, også, som han fyren her også skrev. Se han melding på Insta, så får du Custom Tactics. Ja, hyggelig kar. Vi snakkes da. Du er konstant. Nei, det er veldig hyggelig. Det er kjempestas. Ja, se for deg, kompis. Jeg har det greit. Jeg har jo barnepass på Ødes her også, så det er litt ille det også. Hva skjer i Norge? Ja, jeg har sett på det støtt i YouTube. Har du det? Jeg har sett det så mye skit. Da la oss gå og se om det er noe med snabber her. Jeg tenker skjer da. Jævlig hyggelig kok da, det skal sies. Herregud, han er for Ranheim. Jeg har jo Ranheim, gutt try. Tusen takk, positiv på kampen. Han var på ryggen, Jaden, bra spiller. Martinez, er det nysengjøringen? Ja. Og varmt her, steker som faen. Jeg må komme her på dass. Ja, jeg må på dass. Kom igjen. Jo, er det fra Førde? Har du reist deg fra Førde? En og en halv time fra Førde. Jo, det er langt, ass. Nordfra her. Går bra? Ja. Spiller inn. Rashford. Jeg har brukt det VIP-kortet mitt. Takk, Apex. I love you mucho mas. Her er 3. etasje. Hvordan er opplegget her nå? Altså, kan jeg ta meg en kaffe? Kan jeg ta meg et glass vann? Altså, jeg er så tørre kjeftene. Ja. Det må alle si til meg. Det må alle si til meg, men tusen takk. Har hatt vesentlig verre lørdager enn som så. Men sånn seriøst, hva skal jeg gjøre nå? Skal jeg liksom drive og gå rundt og ikke helt vite hva jeg skal gjøre for noe? Jeg føler at det er veldig ensomt her. Det som er i hvert fall jævlig deilig her da, at jeg kan i hvert fall, det er jævlig luksustasser her. Ok, det er sånne loger her. Her tror jeg, der er det nok bare kegefolk. Altså, jeg ser bare gourmetmat. Mye god drikk å leske seg med. Og det er bare folk i dress her. Hallo i luken. Se hvor krekt. Loki, hvis en god lokantid hadde vært der, jeg hadde springet på den. Jeg fikk ikke sett Griezmann i går. Griezmann kommer til å gå rett forbi meg nå. Jeg skal si... Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet overhovedet ikke hva jeg skal si. Nå er jeg stresset. Å, fy faen, Diego Simone. Sykt pen dame. Jævlig pen dame, faktisk. Axel Witsel kommer her, chillen hit. Ja, hallo. Åh, Griezmann, my brother! Åh, fy faen. Og alle ting man kan si. Jeg kunne sagt, mi hermanjo. Jeg kunne sagt, hold deg ikke til her. Jeg kunne sagt så mye, så sier jeg, my brother. Hva faen er det for å si? Og alle ting jeg kan si til Griezmann, liksom. My brother, my brother. Jeg hørte det. Se for at du er fotballstjernen nå, og går forbi meg, ikke sant? Og du får øyekontakt med meg. Så sier jeg, my brother. Ja, men av alle ting, liksom. Jeg kunne sagt så mye annet, ass. My brother, liksom. Faen. Men det var jævlig kult, da. Om deg, skjønner du, så... Du vet selv hvor du sa takket ja til Ole. Takk. Tusen takk. Ja, det er jeg faktisk. Ja, det var meg hun spurte da. Men jeg er sliten. Ikke for mye obligøyer nå. Nei. Ja. Her er det litt. Ok, ja. Ikke for mye obligøyer. Det er som å skyte en gutt. Ikke ta godteri, så vil du ha godteri, ikke sant? Ikke for mye obligøyer. Wow, se her du. Jo, tusen hjertelig takk for det. Nå føler jeg meg så spesiell, altså. Det jeg trenger å leske meg med, er et glass vann. Men jeg ser dem har pils her også. Jeg kan jo egentlig ikke drikke på jobb, da. Jeg kan jo ikke gjøre det, men har det et glass vann, kanskje? Det er nok det lureste, det, tror jeg. Altså, for meg som på en måte har vært blant grasroten her, så er jo det her som har kommet i himmelen. Det er jo ikke grandios av det her. Det er tvert imot... Noen som kaviar? Nei. Sardiner, vet jeg fader. Det er i hvert fall kosthold som ikke jeg er vant til. Så ikke sinne på det. Når vi snakket i sted om kegelosjer, så skal jeg bare definere kegelosjer da. Det er en Harald. Ikke for mye obligøyer nå. Ikke for mye obligøyer. Snakk om å ha view, da. Akkurat nå så står jeg der Kong Harald står, når det er NM-finale. Nå er ikke jeg noen Kong Harald-type, men jeg skal bare si en ting, at den viewen han har, den er jævlig spa i hvert fall. Av alle folk så tror jeg ikke jeg burde vært her, men... Yeah, but we're waiting for... Richard. Yeah, no, I think he landed 12:30, so I think Colin will do the exchange. Han presidenten fra United, han mistet flyet. Hørte riktig at han hadde noe jævlig til Magasjøv i dag tidlig, så han rakk ikke flyet sitt fra United til Oslo. Så nå må viseduden, presidenten, eller hva det er for noe til United, komme og ta den kniven istedenfor. Det er en for en jævlig fin dame, så... Den tar vi, se på henne, bare se på henne. Kanskje litt for gammel for meg, men det er øya som ser. Ikke for mye obligøyer nå. I have one cameraman, and I have this circus artist. That's me! Gift. jævlig spa og damer her, altså. Hun har mye makt, boys. Hva skjer, Harald? Går det bra? Av alle ting jeg har vært på, så tror jeg aldri jeg har vært på noe sånt som det her, altså. Men for all del, jeg føler meg mektig. Jeg står her med Harald i bakgrunnen, så for all del, jeg har kost meg, altså. Men altså, jeg merker at blodsukker begynner å bli lavt nå. Fordi jeg har fått så mye lovord om meg selv nå, som ikke er bra for meg selv. Men hun var jævlig spa, hun damer her, altså, boys. Det skal faen meg sies, altså. Hun har mye makt. Jeg kødder ikke, altså. Be my wife, nesten spurte jeg om, altså. Det var så ille. Det var det? Nei, men altså, der var liksom Kong Harald bak meg, og så var det liksom så majestetisk. Det der var litt vel majestetisk. Ja, for faen, altså, jeg kjente jeg ble svett. Var du svett? Ja. Men altså, hørte du... Jeg ble aldri starstruck, og det verste er at jeg blir ikke starstruck. Men det ble jeg nå. Av dem der? Ja. Men hva er så spesielt med dem der? Det er jo ledelsen av United. Nei, jeg har ikke noe med å få oss noe å drikke her. Det her tar på oss, boys. Det gjør det. Hvis det skal være sånn her hver gang jeg skal se fotballkamp, så kan det her bli ille. Hei, unnskyld. Brannlogen. Den er helt i enda gangen. Hei, sant. Ok, ja, men det blir deilig det. Molde-logen. Har vi ikke Rosenborg-logen her? Grane-logen. Wow, den var jævlig bøs. Her har vi brann, ja. Wow, den var rimelig på. Det var jævlig svær loge. Wow, det her var jævlig mektige greier, ass. Steike på. Jeg vet ikke enda, jeg skal egentlig ned på banen når kampen starter. Ja, så stormer banen. Nei, det sa jeg ikke, jeg sa ikke det. Hvor mange subscribers er det? 42 000. 41 000. Ok, greit. 41 000. Ja. Vi runder alltid opp, boys. Da er line-upet kommet, boys. Det blir stjernespekka lag. Både, dessverre ikke noe Eriksen, det er nedtur. Atletico derimot stiller med ingen Griezmann. Ekstremt nedtur at ikke Griezmann starter. Det som er positivt med det, boys, det er at når han er oppvarming, så er han veldig i nærheten av meg. Så sitatet «My brother», det kan jeg forhåpentligvis rette opp. Det var jævlig greit. Merker at jeg blir litt sugen skjær på spillet. Dette var jævlig stas, Marke! Åh, Roar Stokke! Roar Stokke da, dere! Jeg ble lowkey med startsjøk på å se Roar Stokke enn robotter her. Her kan vi her. Han er så jævlig sjef, han fyren der. Geir Ellingsen. Han er så sjef. Ikke noe stress, jeg tok bilder med henne i går. Det går bra, jeg tok bilder med henne i går. Skulle nesten tro jeg var på nachspiel. Da er kampen i gang. Jeg er litt sånn usikker på hvor jeg får lov til å stå. Sjefen kommer ned straks og skal gi meg instrukser. Her har vi Geir Ellingsen, sjefen av sikkerhet. Fikk øyekontakt med han så jævla stygt på meg. Kan jeg få benytte anledningen da, til å snakke med min bror Rijeka. Jeg er jo Norges største Rekdal-fan. Jeg er ikke Norges største, tipper jeg. Men jeg er glad i Rekdal. Han er Rosenborg-trener, så det betyr jo ganske mye. Ta det med ro. Det er bare meg. Ja, altså, jeg bare lurer på hvor jeg kan stå med. Ja, og så kan du ikke se foran lederreklamen. Vent da, nå hørte jeg en dritt, for jeg fikk akkurat øyekontakt med Christian Eriksen. Der er jeg da, skjønner du? Der er gutt. Og der er meg. Sjukt. Kaos! Jo, det er det jeg sier. Marsial er ikke god, boys. Han er ikke god. Jeg har på meg linser også, så jeg kan se. Ok. Boys, United spiller jævlig bra nå! Bruno! Jeg ser deg! Jeg ser deg, Bruno! Jeg tror Loki Bruno har bedre høyrebein enn meg, ass. Kom igjen, Bruno! Vær så kok akkurat nå! Den er grei. Bro, Ten Hag-ball er bra, ass. Den spiller bra fotball, liksom. Var det bra der nede? Ja, men sånn, ja. Ja, men United er gode, ass. Gutta, jeg sverger. Marsial kommer til å toppskåre i år. Jo, det er det jeg sier. Marsial er ikke god, boys. Han er ikke god. Matta ser litt tørre ut, Ola, gjør det ikke det? Ja, mulig han er litt tørre, jeg vet ikke. Men Ten Hag sa jo at matta var for høy, så den måtte klippes. Var for høy? Ja, men det skjedde ikke, Geir. Når sa han det? Han sa det nå for... Da vet du det, boys. Ten Hag, han skal ha klippet blenda seg i hvert fall. Gjør det selv. Åh! da. Rast, kort og gærlig. Oi, dagens høyeste. Det er fri. Det er slåsskopp. Ja da! Dagens høydepunkt. Elsker det her fyring. Jeg blir så glad når jeg ser fyring. Ja, jeg gjør det. Oppriktig. Ja! Slapp av, det er bare meg! Jeg tror det er gass på Eriksen, ass. Jeg visste at det var det riktige svaret. Chill her, da. Simeone så jævla stygt på meg. How are we doing? Kødder litt med gutta. Å, det er Griezmann. Jeg ser Griezmann. Han var unna til også, da. Å, herregud. Griezmann. Det er 1 meter fra 2 Griezmann. Tenk det. Der. Det var Griezmann, det var meg. 1 meter fra. Holy fuck. Tar du ikke trappene i rommet? Ok, greit da. Resten er greit. Greit, fair. Satan til decibel på Ten Hag, altså. Det er det. Åh, Jal, kom igjen, baby. Åh, herregud, så sjukt du er. Ten Hag spurte meg hva vi burde gjøre. Jeg sa bytte ned Eriksen. Få ut McTominay, få en Eriksen. Det tror jeg er en bra gameplan. Kom nå, Christian. Tok fader ikke mer enn 2 minutter før Ten Hag tok tipset mitt. Christian Eriksen skal igjen. Hei, boys. Ten Hag knipset meg høyt om han. Chiller nå, Joe. Det som er jævlig imponerende i dag, at det ikke har vært en jævla banestorm. Ikke jinse. Bank i bordet. Joe! Jeg så det! Åh, Joe! Ja, Tom Hinton ga meg et slikt blikk, men den golden er til Joe. Åh, fy faen. Joe! Skulle ha stått på andre benken da, skulle jo det. Åh, wow. Hallo. Ja, da må rette, du må rette. Skikkelig sånn hissepropp han blir der. Innkommer 37 utgjeng. Hallo. Nå er det mye inntrykk på meg. Nå er det vel mye. Helt grei dag, det.